midt på dagen. Hei og hå, nå ser du på TV-show Norge og midt på dagen her, og i dag er det 5. april, og ny sending her med oss, og i dag så er det meg, Sven Oskar Pedersen, og Gøril Helene Kristoffersen, ja, som skal være sammen med deg i et par timer. Ja, tror du ikke det blir bra, Gøril? Jo, jeg tror det blir veldig bra. Nå er det også lenge siden, veldig lenge siden, tror jeg, at jeg og du har stått sammen. Det er noen flere måneder siden, tror jeg. Ja, ja, jeg har ikke kål på det. Nei, har ikke det heller sånn helt nøyaktig. Men ja, vi har jo mye bra på programmet i dag. Jeg synes jo det. Ja. Det har vi. Vi har fire gjester, og et par av dem skal vi ha i studio. Og så har vi et par på det vi kaller VMIX, på videointervju. Hvem er det du skal prate med da? Førstemann ut som jeg skal snakke med, det er en du kjenner godt, og en som seerne våre kjenner godt. Han er kjent og kjært ansikt her på Visjon Norge, det er Arne Pedersen. Vi har jo dette fantastiske nødhjelpsarbeidet til Albania, så Visjon Norge har holdt på med lenge. Og han er jo faktisk kanskje en av de her ifra oss som har jobbet nærmest med det. Vil jeg si. Ja. Så vi skal få snakke med han og høre litt om den innsamlingen vi er inne i nå, og kanskje litt hans engasjement bakover også for Albania. Og så har jeg med meg et kjent og kjært ansikt for de som har sett på kanalen mye, i hvert fall sånn for noen år tilbake. Veronica Sandaker. Mm. Ja. Hun er en stund siden vi har sett på TV, ja, kanskje her. Ja, er det lenge siden du har sett oss sist, eller? Nei, det er ikke så lenge siden, for vi har jo spilt noen scener sammen på Kongenes Konge. Ja, stemmer. Dere har jo jobbet mye sammen, faktisk, de siste, særlig opp mot jul og sånn. Så vi har jo sett henne mye her bak kamera, eller bak kulissene, men lenge siden hun har vært på TV her, så jeg sikkert på mange synes det blir interessant å høre fra henne litt grann hva hun er opptatt med nå. Kanskje hun vil dele litt grann om sin sterke historie, om hvordan hun kom til tro. Og ja, jeg tror det er mye å snakke med henne om, så jeg gleder meg også til det. Og så har vi jo også to til gjester med oss. Det har vi. Jeg har med meg en som heter Jarle Haugland. Han er daglig leder i Tro og Medier. Ja. De gjør veldig mye spennende om dagen. Vi har hatt han med her før, vi. Ja. Og pratet om blant annet Bibelen på podcast, som de jobber med. Veldig bra, ja. Men i dag skal vi snakke litt om et annet tema, som er veldig spennende og viktig. Det de jobber med, det er å gjøre Jesus synlig i mediene. Mm. Det er det Tro og Medier jobber for, på forskjellige måter. Mm. Og tiden forandrer seg, og det er alltid noen andre måter å nå folk på, så det er det som er utfordringen. Så det blir spennende å snakke med han, og så skal jeg snakke med Bjørn Tore Johansen. Han har vært med oss flere ganger. Han er egentlig en mann som gjør veldig mye forskjellig her på huset. Ja, han har mange forskjellige gjerneilden. Og gjerneilden. Både jobb og privat. Både jobb og privat. Så det er litt moro. Ja, hva dere skal snakke om i dag da? I dag så skal vi snakke litt om det her som har med partner å gjøre. Aha. Vi trenger jo flere partnere. Stadig. Vi er mange partnere. Ja, det er vi. Fantastisk. Som er med, som sørger for at vi kan være så her i dag og gjøre det vi gjør. Så det skal vi snakke litt om, og det må du bare vente ikke så lenge på, for han kommer etter en sang etterpå vi har snakket litt til her. Ja, den første måned. Så det blir fint. Ja. Så har vi en quiz, eller konkurranse i dag også. Ja. Som vi skal komme med øyeblikk. Det er et spørsmål, og hvis du er med i denne konkurransen i dag, så kan du vinne en veldig fin premie. Ja. Hva er det du kan vinne for noe? Da håper jeg mange blir motivert til å hive seg med i konkurransen, hvis du ikke allerede har denne boka, for det er en flott bok med Jentesen Franklin.
Han er jo en kjent predikant fra USA. Jeg har hørt på han selv, synes han er veldig fin å høre på. Og denne boka heter Skjulte diamanter. Hvis man ser bakpå her, står det «Befinner du deg i en sesong av livet hvor alle forsøk på å finne retning, oppmuntring eller mening synes å gå deg hus forbi?» Du trodde Gud hadde ført deg til et sted hvor du kunne blomstre og vokse, men nå er du klar til å gi opp. Det må finnes noe bedre. Og denne boka handler altså om det å oppdage Guds beste akkurat der du er, og finne de skjulte diamantene. Så veldig spennende bok, og jeg tror mange som går gjennom sånne sesonger i livet. Så har du ikke denne boka, eller det kan være en fin gave til en venn, så følg med nå, for nå får du vite hvordan du kan vinne den. Den kan du vinne på denne måten. Det er å bli med i spørsmålet og svare på spørsmålet. Hvor lenge hadde kvinnen som rørte ved Jesu kappe vært syk? Ja, hun har du kanskje lest om? Du har lest om det? Ja, sterk historie er det. Ja, den er det. Så du kan jo begynne å bla opp litt i Bibelen og se på det hvis du har den framfor deg. Hvis du vet det, så, eller finner ut av det, så sender du svaret. Hvordan gjør vi det? Da sender vi sms til 2210 med kodeord MPD, svaret ditt, pluss navn og adresse. Ja. Og så blir du med i trekningen av denne boka som vi gjør på slutten av sendingen i dag. Det som vi også hadde lyst til å nevne i dag, vi tenkte vi skulle nevne litt om det. Det må vi si. For det har jo alltid vært sånn at når folk er med på en quiz eller sender en melding til Visjon Norge, så får de har de pleid å få en svarmelding med vi har mottatt melding av det. Ja. Men det er blitt gjort en liten endring der nå de siste, for et par uker siden. Ja, det kommer ikke noe svar på den meldingen. Det er jo noen ganger at man er vant til å få bekreftelse på at meldingen har kommet, og at vi har fått den. Men nå sender vi ikke ut den meldingen. Nei. I hvert fall per dags dato. Nei. Om du ikke har fått den meldingen, så er du likevel blitt registrert her og med i konkurransen, så du trenger ikke å sende melding mer enn én gang. Du er med i konkurransen. Helt klart. Vi bare tenkte vi skulle opplyse om det, sånn at... Ja, det er fort vekk man kan tro at du ikke får den. Ja, ikke sant. Så bli med i konkurransen. Bli med i konkurransen, og nå skal vi snart gå videre i sendingen, men vi har jo, vi pleier å ha et Guds ord for dagen, et bibelord, og du har noe i dag, Sven Oskar. Ja, jeg fant et veldig bra vers, og to vers faktisk. Det står i Jesaja 55, og det er vers 8-9. Ja, det står sånn her. For mine tanker er ikke deres tanker, og deres veier er ikke mine veier, sier Herren. For som himmelen er høyere enn jorden, slik er mine veier høyere enn deres veier, og mine tanker høyere enn deres tanker. Halleluja, takk og lov for det. Amen. Så det kunne vi snakke litt om nå, men vi skal høre en sang som handler om akkurat det her, før vi får snakke med Bjørn Tore Johansen. Og sangen blir sunget av Shane & Shane, og den heter Your Ways. Ja, det var Shane & Shane. Det er innmari bra sanger de lager, altså. Men du hører på Visjon Norge, fortsatt. Og vi er i gang her i midt på dagen i dag. Og det er 5. april, og du må ikke slå av nå, for liksom, nå kommer vi i gang med våre fine folk vi skal ha i studio, og litt på videointervju. Men nå har jeg med meg Bjørn Tore Johansen. Ja. Hei, Bjørn Tore. Hei, Sven Oskar. Ja, du har vært her før, du. Jeg har vært her før. Med oss. Du er jo jobbet i Visjon Norge. Hvor lenge har du jobbet i Visjon Norge her nå? Drøyt to år. Et par år? Ja. Det skulle tro at jeg jobbet her lengre. Ja. Fordi jeg er overalt, ikke sant? Det er det du er, og det er ikke alle som ser. Men du jobber med litt forskjellig, og du jobber blant annet med Helsekanal. Helsekanal er et nytt program vi har startet. Ja, og det begynte her, var det denne uka? Ja, startet på onsdag faktisk. Ja, det tror jeg er et spennende program. Jeg har ikke fått med meg starten på det. Så der skjønner man at det handler om helse? Det handler om helse, og det handler ikke bare om helse, det handler faktisk om livsstil. Det handler om egentlig det å leve et godt liv på alle måter.
Ja. For det handler om ånd, sjel og kropp. Det er en helhet. Ja, det er spennende. Da tror jeg at hvis du vil høre mer om det, så må du bare sjekke det programmet som heter Helsekanalen. Som ja, og det kommer til å gå hver onsdag 7:30. 7:30 på onsdager, ja. Rett før studiet direkte. Skjønner jeg da. Ja. Jo, så jobber du naturligvis med, har du jobbet litt naturligvis, det er det kanskje også. Vision Webshop, det er jo nettbutikken vår. Men så er du også programleder. Jeg er programleder også. Ikke bare i helsekanalen, men her på kanalen har du også vært programleder i Studio Direkte. Ja. Så det tenker jeg det at det er sikkert veldig mange av dere som har hørt fra deg, og du har vært tolk også, du. Jeg har vært tolk. Nei, nå blir lista lang her. Men det som jeg også vet du driver med, som vi skal snakke bittelitt om her nå, det er jo det her som har med partner å gjøre. Fordi ja. Du snakker hvert fall hver uke med nye partnere. Mange ganger i uka så snakker jeg med både nye og gamle partnere. Ja. Og hvordan er det å jobbe med den biten der? For meg så synes jeg det å jobbe med partnere er ekstremt morsomt. Og grunnen til det er det at jeg hører faktisk veldig, veldig mange gode historier og sterke vitnesbyrd om hva Gud gjør i menneskers liv. Ja. Som ikke hverken kommer på lufta eller noen ting, men det er i en personlig samtale der vi prater, og folk kan faktisk dele vitnesbyrd. Jeg har noen som har gjort virkelig inntrykk på meg i gjennom de samtalene. Ja, for at det du egentlig jobber med er jo på en måte å ordne opp i forskjellige nye avtaler, for eksempel. Sant? Og da på en måte møter du folk der de er, og får disse historiene. Ja, og det, jeg hjelper folk med nye avtaler, folk som kanskje har byttet bank, og avtalen har blitt avsluttet, for banker er jo ikke så veldig vennlige i dag til å flytte avtaler over, og da må vi sette opp på nytt, sånn at jeg prøver å hjelpe folk med de behova og de utfordringene som de har når det gjelder det å være en partner med Vision Norge. Ja, for det skjer jo innimellom sånne forandringer med bank og så videre, så det også er en grunn til at du må prate med dem. Ja. Ja, men det er kjempebra også. Så er det jo sånn at vi har jo veldig mange partnere. Vi har veldig mange partnere, men det er klart at vi trenger å ha partnere, og på grunn av partnere er jo noe av det som gir oss en forutsigbarhet, ikke sant? Altså, er du en partner, har du 5000 partnere for eksempel, så vet du at det kommer x antall kroner hver eneste måned. Ja, og så er det jo alltid sånn at noen holdt jeg på å si avslutter av naturlige hensikter, årsaker. Mm. Og så er det jo sånn at vi uansett trenger flere. Vi trenger alltid flere partnere, for det er klart at alle priser øker jo for oss også. Det øker jo ikke bare for oss, altså privatpersoner, men alle kostnader øker også for TV-Vision Norge. Ja. Det er dyrere å være med på lokaliteter, det er dyrere å være på lufta, sende programmer, lage programmer, alt koster penger. Ja, så vi trenger flere med på laget. Det gjør vi. Vi skal fortelle deg hvordan du kan bli en partner etterpå. Men Bjørn Tore, hva tenker du? Hva er folk med på når de blir en partner i Vision Norge? Det du er med på når du blir en partner i Vision Norge, det er jo med å bringe det du ser gjennom Vision Norge. At du er med å bringe evangeliet ut. Du er med å egentlig holde drifta i gang. Og så er det mange som tenker at ja, men det holder drifta i gang og sånne ting. Ja, men det som jeg er opptatt av, altså, hvis jeg skal være en partner nå, så spør jeg, hvorfor skal jeg bli en partner? Mm. Jo, jeg blir en partner, for jeg tror på det jeg blir en partner med. Akkurat. Og det tror jeg er utrolig viktig. Og i dag, så er det sånn, i den medieverden vi lever i,
Vi ser det profane media, vanlige medier, som egentlig rakker ned på Israel, løfter opp terrororganisasjoner, og derfor så er det veldig viktig, mener jeg, at vi har et kristen talerør som tør å stå for Israel, tør å være rak på de tingene som skjer, og ikke på en måte at vi bare får misinformasjon, for det er jo det det er. Og det er jo klart at det er jo ganske skremmende å se at en norsk politiker blir nekta innreise til Israel fordi de har på en måte supportert Hamas rent offentlig og rakka ned på Israel. Og derfor så mener jeg at Visjon Norge, som en kristen kanal som står for Israel og taler Israels sak, er utrolig viktig. Og for oss som er kristne, så mener jeg at derfor så er det viktig at vi støtter opp og blir partnere med de tingene vi tror på, for vi tror på at Israel er Guds folk. Det gjør vi. Og det er ikke noe selvfølge at altså, Gud har jo sørget for å starte opp denne kanalen her. Det har han. Men det er ikke noe selvfølge at det bare går, ting går automatisk. Så derfor det er derfor vi også snakker om det i dag, at du kan bli med på det her laget. Om at å få fram sannheten om hva som egentlig skjer. Ja, for det er klart at i den tida vi lever i, så er det jo sånn at verden lever sitt liv, og det er klart at hvis vi på en måte bare får informasjon fra det profane media, så ender vi ikke opp med informasjon, vi ender opp med misinformasjon. Akkurat. Det er det vi gjør, og tar forskjellige valg etter det. Så det er en ting man er med på å få ut evangeliet, og det er å få ut sannheten om hva Bibelen sier om for eksempel det her med Israel. Ja. Og det er jo ganske mye. Det er helt klart. Og mener vi er relativt gode på å få ut informasjon om, på forskjellige måter. Ja, altså hvis du ser på Israel for eksempel, så er jo det en av søylene til Visjon Norge. Ikke sant? Misjon er jo en annen søyle. Ikke sant? Sånn at det handler om de tingene her, at vi fokuserer på å få evangeliet ut, forkynne evangeliet. Vi tror på det fulle evangeliet, at Gud helbreder også i dag. Og at det er klart at vi, misjon og Israel. Ja, det er kjempebra. Så hvis du blir en partner i dag, eller senere, og hvis du ikke er det, det kan jo være at du sitter og ser på, ikke har tenkt på det, at det er noe viktig å bli, så er det helt feil. Vi trenger at vi vet hvem vi har med oss, da. Men vi tar jo så klart imot alle gaver og sånne ting, men det er viktig at vi vet, og at vi har en støtte, en god støtte i den kristne befolkningen. Ja, for det er klart at, som jeg sier, det å ha partnere, det gir deg jo en forutsigbarhet, at du vet at det kommer inn x antall kroner, ja. Og det er klart at gaver utenom det er jo selvfølgelig en velsignelse, men partnerbiten er ekstremt viktig. Så hvis vi skal gjøre det veldig enkelt, hvordan er det du kan bli en partner i dag? Nei, du kan ringe inn til sentralbordet etter at jeg har gått av lufta her, så kan du bare ringe inn og så si at jeg ønsker å prate med Bjørn Tore, for jeg vil bli en partner. Ja. Så blir du satt til meg, og så blir du en partner. Ja, det er jo egentlig den koseligste metoden. Ja. Så gjør det, ring 32 21 13 00 hvis du vil snakke med Bjørn Tore om det. Så kan du også sende en melding, kodeord partner til 2210. Da kan det være at han ringer deg opp igjen etter ja, det skjer å ha fått den meldingen. Ja. Så det er kjempefint om du vil det. Tenk litt ekstra over det, be over det. Så er vi kjempeglad for å ta deg imot. Så fint da. Det var, vi kunne jo prate litt lenger om det her, Bjørn Tore. Men det var veldig fint at du kunne komme og snakke med oss om det. Så må du sjekke ut det programmet Bjørn Tore er med på, Helsekanalen. Det er sikkert innmari bra. Det er veldig bra. Det er veldig bra. Vi har mange spennende gjester. Ja, dere har det. Ja. Så det er bra. Jeg gleder meg til å se. Så da må vi takke for at du kunne komme. Ja. Det var bare, ble rivet ut av alle oppgaver og så putta inn her. Sånn er livet. Ja, sånn er det. Du er bra, du ville være med på det. Ja, så da ses vi senere også.
Det vi. Ja. Ja, du hører på midt på dagen. Hvis du ikke skjønte det før nå, så er det også på Visjon Norge, og vi skal videre i den sendingen her i dag. Og sangen som kommer nå, den heter Joy in the Morning med Torren Wells. Jeg liker den sangen der, altså. Joy in the Morning. Mm. I dag var det jo litt sånn ekstra glede, da. Det var jo så hvit og fin snø utenfor, og ja, jeg ble overrasket, men det var som jeg sa når jeg kom på jobb i dag til deg, det var jo en, så ut som en nydelig vinterdag da, blå himmel og hvitt i trærne og på bakken. Ja, alle var så klar for ja. Sommer nå da. Ja, men jeg tenkte det må jo være fint for deg da, som, jeg tenkte du som er så glad i å gå på ski og har skiløypa rett utenfor huset. Ja. Skal du på ski i dag etter jobb eller? Nei, men ja, hvem vet. Men ja. Kanskje i morgen. Ja, ok. Du tror det holder seg? Jeg tror det, særlig på fjellet. Ja, ja, ok. Fjellet, for der er det litt ekstra snø fra før også. Ja, det er sant. Så det, men altså, jeg gleder meg til sommeren, ja. Du gjør det, du. Ja, absolutt. Alt det. Det er den beste tida. Vår og sommer. Ja. Og da tenker jeg det at han, naturfilosofen vår, som vi ofte ser her på skjermen, han kommer nok til å ha noen fine innslag der, tenker jeg, om våren da. Det pleier han å ha. Men i dag så skal han snakke om noe annet. Ja, hva det var? Fikentre? Ja, han skal til og med ha bibelundervisning han, i dag. Fikentre, han skal snakke om i Markus 11, kan man høre om den historien. Hva Jesus sier om fikentre, og uten å si noe mer om det, så skal vi bare høre hva Hans Jakob har å si. Naturfilosofen. I dag på Naturfilosofen så skal vi ut og finne noen epletrær, og så skal vi plukke epler, for jeg fikk så lyst på noe god frukt her. Man trenger det, vet du. Skal vi se om vi finner noen epletrær med frukt her, da. Det er omtrent det Jesus gjør når han går bort til et tre for å plukke fiken, og så er det ikke fikentid. Det må vi ta en nærmere titt på. Da er det en del ting som har irritert meg litt, da, vet du, med Jesus. Og det er jo at han går bort til et fikentre, og så skal han finne frukt på det fikentreet, og så finner han ikke. Han finner ikke frukt, for det er ikke fikentre. Nei, unnskyld, det er ikke fikentid. Frukttid, altså. Og da kan de jo begynne å lure, ikke sant? Fordi at hvis du går bort 1. mai, så går du bort til et epletre. Og så ser de om det er frukt på det, og så finner du ikke frukt på det, og så blir du sur, og så forbanner du treet, liksom, så det visner. Det er, liksom, det er ikke så veldig logisk, da. Du burde jo vite det at det er ikke epletid, eplehøsttid, 1. mai, liksom. Men her går Jesus altså bort til et fikentre, og så er det ikke frukt der, fordi at det er ikke fikentid, står det, eller frukttid, da, på det, i det verset. Og da, det henger jo ikke på greip, ikke sant? Men da lukker jeg opp Wikipedia og søker på en del nettsider og sånn, og så til slutt så finner jeg svaret på det da. Og en slik historie i Bibelen, det har en, kan ha en profetisk betydning, det er jo over hele linja egentlig, men så har det også en praktisk side, en historisk side, som bare er tørr og riktig. Så det er litt tosidig dette med ordet og Bibelen, da. Men i dette tilfellet her da, så leser jeg om på Wikipedia, da, og da står det at det er forskjellige typer fikentrær, da. Og så står det også i Bibelen det at Jesus så tre langt borte. Langt bortefra så han tre og han gikk bort, da. Og da skjønner jo det at han kunne ikke se det på nært hold, men når han kom nære så han at det ikke var frukt på det, for det var ikke fikentid. Og han burde jo visst at det ikke er fikentid, ikke sant? Men han hadde en menneskeskikkelse også, menneskelige sanser, samtidig som han var sendt av Gud og Guds sønn, da. Men hvor skal vi begynne hen? Jo, dette her det er at det er noen fikentrær som blomster en gang midt på sommeren, og så er det andre som blomster tidlig på sommeren og tidlig på høsten, altså har flere frukttider. Så det fikentræet som Jesus gikk bort til,
Det hadde ikke fikentid, altså det var ikke det tre den sorten som hadde fiken akkurat på det, i den sesongen hvor han gikk bort da. Men det kunne like gjerne vært et fikentre som hadde sesong da. Så det forklarer jo hele den der, det gjør jo det hele litt mer logisk, kan du si da. Av og til så må vi bare grave litt og studere litt, og så finner vi ut at Bibelens skrifter ikke er så dumme allikevel. Det var et fint innslag med vår naturfilosof. Han er jo mest på det med natur og greier. Det handler litt om natur det her over så vidt. Så det var fint. Tusen takk for det innslaget. Så skal vi snakke litt om web og andre sosiale medier som vi er på. Ja, det er jo så fint at vi er på, at vi er på web og vi er på sosiale medier, for det er jo litt det som er framtiden og nutiden, egentlig. Det er jo det. Er der, og både unge og eldre, faktisk, er mye på nettet. Og vi har jo en flott nettside som vi liker å minne om her, og det er visjonnorge.com. Hvis vi går inn her, så ser vi at her ligger det forskjellige artikler da, om hva som skjer fremover på Visjon Norge, blant annet, og andre ting som kan være aktuelt i forhold til Visjon Norge. Her står det om en som er ute med ny bok. Her står det om seertreff som skal være i Sandnes nå om den 17. april, ser jeg. Ja. Ny Albania-aksjon, den er jo allerede i gang. Det er den. Den er godt i gang, og den har dere sikkert hørt litt om allerede. Vi kan snakke litt om den kanskje etterpå. Ja, det skal jo jeg snakke med Arne Pedersen om ganske snart. Og så står det om denne solidaritetsturen til Israel som Visjon Norge skal på, som det, jeg tror, fortsatt er mulighet å melde seg på. Så det står veldig mye spennende der. Jeg vil absolutt anbefale å gå inn. I tillegg så er det jo TV-guide som man kan gå inn på. Her får du oversikt over alt som går på TV hele dagen i dag og i dagene som kommer. Og det er jo så mye fint som går på TV på Visjon Norge. Tenker, det er ikke bare, det er ikke bare studio direkte på kvelden eller disse livesendingene vi har, men det er jo veldig mye gode programmer og dokumentarer og diverse. Så jeg vil absolutt anbefale folk å gå inn dit hvis dere ikke har helt oversikten, så finner dere den der. Men ellers så er vi jo også på sosiale medier. Ja, der det må vi jo. Ja. Vi er, ja, hvis vi får opp den her siden sikkert, så er jeg på Facebook-siden til Visjon Norge. Oi, der var intervjuet fra i går med Hallgrim Berg lagt ut, ser jeg. Ja, det var kjapt det. Ja. Men det er det som er så fint, og det er det vi ønsker å blant annet også få ut det som skjer på Visjon Norge, på kanalen vår der. Og her legger vi jo ut alt mulig fra for eksempel klipp fra forskjellige program, hvertfall midt på dagen, sender vi ut klipp. Et par av gjestene i hvert fall hver dag. Ja, og midt på dagen har jo egen kanal, eller egen side, ja. Heter det. Nå skal ikke jeg begynne. Så, ja, sant, så, men de kommer ut på vår Visjon Norge-side, men så kan du også gå inn på siden som heter Midt på dagen. Ja. Og se den der også. Ja, så, og det er der de fleste intervjuene legges ut. Ok, der kommer de fleste. Ja, der legges det aller meste ut. Så vil jeg jo bare anbefale dere, hvis dere ikke allerede har gjort det, gå inn og følg oss på Midt på dagen på Facebook. For da, der kommer det veldig mye flotte intervjuer. Hvis man ikke har tid eller mulighet til å se programmene, så er jo det en veldig fin måte å kan gå inn og scrolle seg ned der og se hvem som har vært gjester, og om det er ting av interesse, så kan man se det der. Ja. Den siste som du så her på skjermen var jo da med Hallgrim Berg, som du hadde i går. Ja. Og det handler om tema rundt Israel, veldig som dere snakket om. Ja, han var utrolig kunnskapsrik og interessant å snakke med om det. Og det trengs å få fram sånne røster, tenker jeg, i dagens, sånn som det er i dag, der det er så ubalansert og skjevt det som fremstilles som Israel i media. Så vi er så glad når vi kan ha med sånne type gjester. Helt klart, og det som er fint også er at hvis det var noe du likte som du gjerne vil dele med noen, så er det jo bare å dele disse klippene overalt til hvem du vil, på siden av de eller
sånne ting. Ja. Det er jo veldig bra. Så der er det muligheter. Vi er også på Instagram. Der er vi også og legger ut forskjellige ting der. Disse truklippene kommer dit, blant annet. Og andre viktige ting. Så hold deg oppdatert på vår Facebook-side. Og så var det jo sånn at du på nettsida vår kan trykke på linken som heter TV Vision, som er vår on-demand side, hvor du kan se alle program om igjen, som har vært så å si alt, ikke alt, men det meste. Og da går du enten på TV Vision-linken på visionnorge.com, eller så har vi jo tvvision.no. Der kan du også gå inn. Ja. Så det er vi veldig glad for. Ja, en annen ting som er kanskje litt viktig å huske på, det er at Visjon Norge er jo ikke bare på for eksempel på, nå ble jeg borte her, men vi er overalt, radio, sant? Ja. Radio også, og det, men la oss si at du ikke får oss inn på bredbånd eller en vanlig TV. På den vanlige måten så kan du jo laste ned en app, og for eksempel med Apple TV, for eksempel. Og se på Visjon Norge. Kanskje du kjenner noen som ikke får oss inn, så kan du hjelpe dem med å få oss inn på den måten også. Ja, og kanskje kjenner du noen som er litt sånn lenge våken om kveldene og utover natta, og da går vi jo også på i reprise på midt, altså vi sendes live midt på dagen og i reprise midt på natta faktisk, fra 12 til 2. Det er faktisk reprise. Ja. Ja, det er veldig fint å få med seg hvis du ikke, du er kanskje på jobb, så du sitter og ser oss på natta. Ja, det er veldig fint. Det går også an, ja. Så det er gull. Ja, det er noe om web og sosiale medier. Kommer du på noe annet? Da tror jeg vi har gått igjennom litt av det i hvert fall. I hvert fall noe, det er mer å si. Ja. Ja, men det er godt. Ja, nå skal du snart snakke med en kar jeg kjenner i hvert fall. Ja, gleder meg til det, Arne Pedersen. Det blir fint. Mm. Så følg med videre her i midt på dagen, i hvert fall frem til klokka 2. Og før vi kommer med neste gjest, så skal vi høre sangen av Brooke Ligert Wood, Banner. Ja, det var Banner der med Brooke Ligert Wood. Nå skal jeg snart snakke med Arne Pedersen om Albania, men først skal vi få se et lite innslag fra når han var der i 2018. Så fint å se dere! Og for ett år siden, akkurat nå, så var jeg besøkte dere også. Hvor mange var her for ett år siden? Ja, det var en del, men det var mange nye også, Kåli. Jeg kommer fra Norge. Hvor mange vet hvor Norge ligger? Ja, det er noen som har hørt om Norge da, forstår jeg. Jeg fikk også lov å gå på sånn samling som dere er her på her. Og det var der jeg hørte om Jesus, som dere hører om her. Og når jeg var 14 år gammel, da var jeg på leir. Og da bestemte jeg meg for å følge Jesus og ta vare på han i hjertet mitt. Og det er det jeg ønsker for dere. At dere skal forstå hvor viktig det er å følge Jesus. Det koster, men det har jeg aldri angret på. Nå vil jeg be en kort bønn. Takk, kjære Jesus,
for alle barna her. Takk at du er glad i dem. Takk at du skapte oss alle sammen. Sånn som vi er. Vi er verdifulle for deg, Jesus. Og jeg ber om at alle sammen bestemmer seg for å følge deg. Amen. Takk for det. Ja, så flott å se, og dette var ifra Arne Pedersen var i Albania i 2018, altså. Og nå er jeg glad fordi at jeg har fått han med meg her i studio. Hei og velkommen. Tusen takk for det, Gøril. Ja, du, vi fikk se, det var jo sterkt å se her du sto og snakket med disse barna og sånn, og vi må snakke mer om disse turene som du har vært på der nede, men du har jo holdt på altså, med Albania i ganske mange år tilbake nå, siden du begynte å engasjere deg her på Visjon Norge for arbeidet som gjøres. Ja, det var året før da, 2017, ja. Som jeg gikk inn og hadde en del, ikke minst med dette med å bygge opp et byggefond, men også til Visjon Norge og alle store Visjon Norge-familien var med også å sørge for drift, byggefond til tomt. Som i 2019, rett før korona, slo inn, ble innviet. Jan Hanvold og Svein Lindseth var jo der nede da, og det var jo fest. Ja. Og tenk på hva Visjon Norge seere, partnere har vært med på opp igjennom. Selvfølgelig Moldova, men nå handler det om Albania. Millioner på millioner. Ja, det er helt fantastisk. Helt fantastisk å se den givergleden blant partnerne og blant seerne. Men det er jo sterkt, det er jo vanskelig å ikke bli berørt når man ser disse innslagene fra Albania. Tenk på når du begynte der. Hva var din kjennskap til Albania sånn, før det? Og hva var det som gjorde at du kjente at det var noe som du hadde... Jeg regnet med det var noe du hadde lyst til å engasjere deg spesielt i. Ja, jeg hadde jo da på det tidspunktet vært 5 år som rektor på Bibelskolen. Ja. Og så gikk jeg inn i redaksjon og TV-avdelingen denne høsten 2017. Og da ble jeg jo spurt om det, om å reise ned dit. Ja. Og ha den første innsamlingen til tomt. Og det var jo bare en glede, og da hadde jeg jo satt meg inn i serien Fattig, som Alf Henning Frestad hadde lagd allerede. Ja. Og virkelig på en måte åpenbart dette landet og menigheten der nede. Så seerne våre, de var jo kjent med Albania gjennom serien Fattig da. Mm. Og så det var den serien Fattig kom... Rett før vi hadde innsamling 2017. Ja. Og nå har jo årene gått, og jeg har jo fått lov å være der også etter det vi så her. Ja. Også sammen med Randi, og vi har jo fått lov å se mye hva de gjør da, som menighet, ut mot de fattige, sett arbeidet de driver blant barn og unge, og menighet, og det er jo så verdifullt. En ting er at de er med å hjelpe mennesker med mat og klær, men de gir dem også Jesus, og det er det viktigste for dem, selv om alt er verdifullt. Ja, altså hvordan har det opplevd? For det altså 2017 første gang, nå er vi i 2024, det er 7 år da. Og det er stor giverglede, mange som har vært med og støttet, og det er mye som har skjedd. Hvordan har du opplevd at utviklingen har vært ifra du kom dit første gangen og til i dag? Ja, den har vært veldig fin, den. Det har vært, det er en stor, det er veldig mange som har stort hjerte da, for Albania, og det ser vi nå også. Nå er vi jo på... innspurten, kan du si, denne uken her. Vi startet jo på tirsdag. Målet var 3 millioner til drift, prosjekter og byggefond.
Og det har jo vært en utfordring i forhold til byggestart av myndighetene i grønt lys, men det tror de skal snart være klart, så nå gjelder det bare å ha tro til Gud, og den store visjonen Norgefamilien er med å be slik at det grønne lyset kommer, og da er det jo bare å sette spanen eller gravmaskinen, oppgå sagt, i drift. Spanen i jorda. Ja. Og du har jo vært, altså, du har jo vært der mange ganger selv, som vi har sett og sånn. Jeg tenker på, det er noe som ligger ditt hjerte nært nå. Jeg tenker på når man har vært der og fått sett med egne øyne det arbeidet som gjøres der nede. Ja, jeg har jo fått følge både med arbeid i Albania, men også i Moldova. Du får et stort hjerte, for du ser det er seriøse mennesker. Mm. Det er mennesker som våre seere har stor tillit til, og som er en veldig medvirkende årsak, og en håper jo selv at en også kan få lov å bringe tillit til at det som de er med på, det er med å bringe frukter og velsignelse for denne byen, ikke minst. Og dette er jo et lys i Skåde. Det er et lys som lyser på et mørkt sted. Menigheten Håp. Håpsenteret. Og nå skal det begynne å reise seg. Slippe de bygningsmassene som er der nå, som egentlig har gått ut på dato. Og så tomt er jo i deres eie, og nå er det rett rundt hjørnet. Og det er det som er innspurten for denne innsamlingen også, å sørge for byggefond. Ja. Så det er jo sending i kveld klokken 20, i morgen kveld klokken 20, da er det selve finalekvelden. Målet 3 millioner, vi har nådd 1,5 nå. Ja. Så vi må jo noen under til da, noen under til for å nå 3 millioner, men uansett, det er så fint å se det varme hjertet som mange har. Ja, fantastisk. Mm. Jeg hadde litt lyst til at vi skulle se litt bilder ifra når du var der nede også, for du har jo... du har jo vært der nede, og hva er det vi skal få se på nå? Ja, dette er jo, da er vi på lagret da, og henter klær til sigøynekvartalet, der hvor jeg var på det barnemøtet. Det er jo helt spesielt. Menigheten Håp for Skåde har et veldig stort hjerte. De har veldig stor respekt i det sigøynekvartalet. Det er muslimer. Som har åpnet sitt hjerte for Jesus. Wow. Foreldre og besteforeldre sender sine barn og barnebarn til disse barnemøtene på ettermiddag. Wow. Så det skjer sterke ting. Og nå er vi på vei, har vi kanskje kommet fram, nå har de begynt å bære ut av lastebilen. Så jeg er jo med der, og dette er da rett utenfor der vi som sagt hadde barnemøte. Og her bor det mange mennesker på et lite område. Mm. Og her står jo menigheten Håp for Skåde i kontinuerlig arbeid. Årene går, men de er trofast i dette arbeidet. Og de får varm mat, disse barna, hver samling. Det er jo igjen den store visjonen Norgefamilien som er med å sørge for. Mm. Ja. Ja, for jeg tenkte dette arbeidet som de gjør der, og som nå har så mange mennesker og omfavnet så vidt, hadde det vært mulig for dem uten dette samarbeidet? Nei, det hadde de ikke. Det hadde vært helt umulig. Det er jo stor arbeidsledighet, mye fattigdom, og... De takket være midler som kommer da fra oss, ikke minst, først og fremst, så kan de hjelpe sånn som de gjør. Så kan de reparere tak og hjelpe med et nytt kjøkken og gjøre noen forskjellige reparasjoner på gamle og skrøpelige hus som i Norge hadde blitt revet. Ja. Og så kan de også nå se frem til å bygge et helt nytt håpsenter som skal romme mange fasiliteter ut imot byen. Ja, fantastisk. Fortell litt mer om det. Ja, helsesenter, kafeteria ut mot byen. Det er jo
kafeterier som ligger der i byen eller så, men dette blir en kristen kafeteria som det kan bli mulig for folk som bor i byen å besøke på dagtid. Mange er jo hjemme, de har ikke arbeid, og de driver barnearbeid her, ungdomsarbeid, planen er å også begynne barnehage, og selvfølgelig kirkebygg, kirkerom, TV-studio, mange fasiliteter som skal være med og fortsette med å forandre denne byen i Jesu navn. Og landet gjennom det TV-produksjonen som planlegges. Ja, så utrolig spennende, så fantastisk hvordan, å bare se hvordan det har kontinuerlig vokst og utviklet seg og gjør det fortsatt. Og nå er det det som er fokus i sendingene som du nevnte nå i kveld og resten av helga. Ja da, presenterer jo også det kontinuerlige hjelpearbeidet de driver da. Men selvfølgelig byggefond gjør det sterkt, og i det øyeblikket menigheten får byggetillatelsen i orden, som de tror er rett rundt hjørnet, så vil det ta et cirka halvt år å ha dette bygget ferdig, det første byggetrinnet ferdig utvendes. Og ett år til å ha det fullt ferdig. Wow. Så det går fort når det første. Og da kan de begynne å rive de gamle bygningsmassene. Ja. Så det er jo spennende, og det er stort bønneevne. Ja. Amen. Ja, det blir veldig spennende å følge med videre på dette. Ja. Så, ja. Kåli og Kåli Poka, Unni Thorsen, de gjør et stort arbeid sammen med medarbeidere der nede. Vi har jo dem her denne uka, og på søndag skal vi for øvrig Kåli til M40, som det er en menighet inne i Møllergata som nå leier av oss i Studio 28. Klokken 11 taler Kåli i Oslo. Studio 28 på søndag, og klokken 18 i Slemmestad i Sannhetens Ord Bibelsenter. Så hvis det er noen som bor i de områdene, så er de jo velkommen dit. Ja, guri meg, absolutt. Ja. For vi oppfordrer de som har muligheten til å dra på møte med han da, enten på formiddagen eller på ettermiddagen da, på søndag. Og så får vi også bare oppfordre alle seere som syns at dette høres spennende ut, har lyst til å følge med mer og få mer informasjon om det arbeidet som Kåli Puka, Unni Thorsen og Visjon Norge og den store Visjon Norge-familien er med på. Så følg med på sendingene i kveld og resten av helga. Og du har sending på lørdag. Ja. Ja. Så tusen takk for det at du ble med og delte i kveld, og Gud velsigne Albania og sendingen fremover. Amen. Ja. Da skal vi få litt musikk før vi kommer tilbake igjen med flere gjester. Yes, det var Phil Wickham. Salme 23 var han sang. Den salmen kan du lese selv da, for å lese hele. Ja, du hører på Midt på dagen her på Visjon Norge. Jeg skal snart snakke med en kar som heter Jarle Haugland. Før det skal vi ha en liten reklame. Kommer nå. BioViking presenterer Omega Total. Omega Total er et fullspekket omega-tilskudd basert på ren norsk lakseolje. Omega Total inneholder også kamelinaolje, som er regnet som den sunneste planteoljen som inneholder mye omega-3. I Omega Total får du også vitamin D og dagsdosen du behøver av vitamin K2. Invester i din egen helse med Omega Total i dag. Ja, Omega Total er sikkert et fint produkt, det. Men vi skal snakke om noe annet nå. Neste kvarter i hvert fall. Jeg er så heldig å ha besøk av en som heter Jarle Haugland på video med oss fra et stykke unna i hvert fall. Jarle, er du med oss? Jeg er med deg, ja. Hallo, hallo. Det er kjempefint. Jeg hører deg klart og tydelig. Det er veldig fint. Jarle Haugland, du befinner deg for øyeblikket. Hvor er du nå? Nå er jeg i Kristiansand. Helt nord i Kristiansand, i min hjembygd Mosby. Å, der har jeg vært mye.
när jag var liten. Det är hyggligt att höra. Ja, det är fint. Jarle, du är daglig leder I Tro och Medier. Tar jag rätt då? Det stämmer. Ja, och där har du jobbat en god del år. Men för de som inte känner till Tro och Medier eller kanske har hört namnet men inte vet vad det är. Vad är det dere gör för något sån overall? Det overordnet vi sier at vi ønsker å gjøre Jesus synlig I mediehverdagen. Noen kjenner oss kanskje som KKL, altså Kristelig Kringkastingslag, eller familiemedier heter vi jo en periode, men så ønsker vi å synliggjøre og kanskje tydeliggjøre det kristne, så vi endrer til tro og medier, og ønsker å være et vitnesbyrd om Jesus og gjøre han synlig på de utrolig mange områdene som mediene har blitt etter hvert, ikke minst de siste 10-15 årene. Så bra. Da har vi egentlig veldig mye til felles da, med dere her på Visjon Norge. Så det derfor jeg har deg med I dag, fordi jeg synes det viktig at vi får fram hva dere driver med. Men sånn, hva liksom, hvordan det dere jobber I dag? Hva liksom de viktigste måten dere gjør den jobben her på? Vi pleier å dele det inn I tre sånn hovedkategorier, for jeg håper det gir mening for folk, men det ene handler om medievalgene vi selv tar som kristne. Mediebevisstgjøring kan vi kalle det, eller etterfølgelse av Jesus I en hverdag full av skjermer. Og der vi inne og holder seminarer og kurs, vi arrangerer skjermfri uke og så videre, og utruster og utfordrer hverandre på å si, hva vil det si å følge Jesus I dag, når det så mange stemmer som krever vår oppmerksomhet, når det så mange budskap, så må vi ta bevisste valg. Sant? Det vi som velger, i samsvar med Guds vilje, og ikke bare lar mediene velge for oss. Det andre vi gjør å prøve å gjøre Jesus synlig i allmenne medier på ulike måter. Vi deler ut mediestipend, vi skriver mediekommentar, vi gir medierosen og så videre. Jeg spør om hvordan kan vi liksom, gi et glimt av Jesus I det allmenne mediebildet. Og det siste at vi har et arbeid som heter omgud.net, som jobber for å nå søkende mennesker på nett med evangeliet og lede de skritt for skritt til tro på Jesus og inn I et lokalt kristent fellesskap. Så det nettevangelisering kan du kalle det, med ulike nettkurs eller nettsider og andre ting vi holder på med. Der blant annet hadde vi Bibelen på podcast som kanskje noen kjenner til, som jeg vet at det veldig mange har satt stor pris på å få Bibelen tilgjengelig gratis på Spotify eller Apple Musikk eller Tidal eller andre steder de hører på podcast. Så den gratis tilgjengelig, og ikke minst etårsbibelen har blitt en stor greie der man kan høre Bibelen kvarter 20 minutter hver dag, og I løpet av et år så har man hørt hele Bibelen. Ja, og den har siste du snakket om nå, den har jeg hørt på en del, og mora mi også. Jeg viste den til hun, og den har hun begynt å ta I bruk, og jeg tenker at det veldig mange som har tatt den I bruk, og så det jo så bra da. At den tilgjengelig på disse plattformene som gjør at veldig mange som kanskje ikke hadde tenkt å høre på det, kommer innom disse podcastene. Ja, og det jo det som håpet vårt. Selvfølgelig, vi utrolig glad når vi får tilbakemeldinger fra mennesker som for eksempel sier, jeg har strevet med bibellesing hele livet mitt, fordi jeg strever med lesing generelt, og nå har jeg liksom fått en hjelp, og liksom, det har vært med å løfte bibellesing, og vi tror jo at bibellesing ikke bare handler om kunnskap, men om forvandlet liv, så det fantastisk når det skjer, men det vakreste jo når vi får tilbakemeldinger fra mennesker som sier at dette har vært en viktig del av min vei til tro på Jesus, og vi håper jo at det at Bibelen tilgjengelig sånn gjør at den kommer opp I forslag til folk og den har ligget på topplista jo når vi lanserte den, så føg han rett opp på topplista på første plass over podcaster I Norge, og det ble en NRK-sag, og det gøy å se at Bibelen fortsatt kan skabe litt oppmerksomhet I det allmenne mediebildet. Ja, det helt klart altså så bra å høre. Men så det for så vidt kanskje et nytt område som dere jobber litt ekstra med nå, skjønte jeg, I disse dager. Og det handler om å beskytte barn mot porno på nett. Ja. Hvordan det dere jobber med det om dagen? Nei, altså det et nytt prosjekt, men det samtidig en del av et arbeid vi har hatt siden 2016 som heter Helt Fri.
Vi jobber for å forebygge og sette mennesker fri fra pornografi. Blant annet så vi ute og treffer kanskje rundt 10.000 barn og unge hvert år for å formidle Guds gode historie i møte med seksualitet og identitet og kropp og kjønn, fordi vi tror at evangeliet er gode nyheter for alle mennesker, og da må vi formidle det. Men så ser vi at altså med smarttelefon, ikke minst, så har pornografi blitt så utrolig tilgjengelig. Og så tenker jeg at det... Jo, jeg tror det er viktig å reise rundt og holde, eller jeg vet at det er viktig å reise rundt og holde disse seminarene, og forhåpentlig legge et filter i mennesker, i barn sine hoder og hjerter, sånn at de vet hvilke valg de skal ta. Men jeg tror også at vi må legge en sperre før der, fordi pornindustrien er så kyniske, de er så oppsøkende, og vi tenker at forslaget som KrFU i Rogaland kom med for jeg tror det var et par år siden, tror jeg vi skal ta litt tag igjen, der de sier at vi ønsker en slags sperre som gjør at de som ønsker å se pornografisk innhold må aktivt logge seg inn, om det er bank-ID eller andre måter, men aktivt logge seg inn. De skal kunne se anonymt, så de skal ikke kunne spore det. Men det er veldig viktig for oss at ikke 17 og yngre, altså barn skal kunne liksom snuble inn på uforvarende for det pornoen oppsøker de, eller det skal være vanskelig å få tilgang til det. Og jeg er forundret over at ikke det er blitt tatt tag i skikkelig, og at ikke noen gjør noe med det. Så kom det en liten stemme fra eller ikke en liten stemme, men det kom også fra Rødt, eller Rød Ungdom, som også tok til ordet for noe tilsvarende nå, og så tenkte vi, ok, nå må vi prøve å se om det er mulig å gjøre noe. Så nå er vi liksom i startgropa på et... det kommer nok en underskriftskampanje fra oss for å legge press på politikerne. Vi skal inn til Stortinget og møte noen til neste uke for å begynne den prosessen, der vi ønsker en lovendring for å beskytte barna, rett og slett. Ja, og da snakket du om til og med en underskriftskampanje da, som mennesker, folk kan være med på. Ja, den håper vi at vi får lansert etter hvert. Jeg tenker at vi må kunne klare å få 10.000 underskrifter for å vekke litt oppmerksomhet, for å si at det skulle være så innlysende at vi gjør det. Det kan godt være noen tekniske utfordringer, men her har jeg jo snakket med mennesker som sier at det er en dårlig unnskyldning. Det finnes gode tekniske løsninger for å få dette til. Så det er nok mer en eller annen greie der. Sider man opplever at de er litt redd for å røre bort det, enten fordi de vil ikke bli moralister, eller fordi det er en slags prinsipp om at mennesker må kunne velge selv. Men vi setter jo andre begrensninger på andre områder i samfunnet som vi ser er farlige for dem. Vi ser at det er skadelig å sette en 12-åring bak rattet, så vi gir ikke hans sertifikatet. Vi ser at det er skadelig med rusmidler. Det er jo kanskje en bedre parallell til pornindustrien. Vi ser at ting som er skadelige, må vi begrense det? Samfunnet er fullt av begrensninger. Og da skulle det bare mangle at vi gjør det også her aktivt, sånn at vi beskytter barna våre. De er så dyrebare, og vi trenger å la dem få ha en trygg og god oppvekst. Ja, helt klart. Og det er et innmari bra tiltak som dere tar tak i der. Du snakket også om muligheter for et slags... filter som man kan ta i bruk hjemme eller der man trenger det. Er det noe dere... Hva tenkte du? Nei, her finnes det finnes jo allerede noe, så der tenker jeg at vi kommer til å lage en nettside der vi er enda litt sånn... Altså, det finnes, altså man kan gå inn på barnevakten.no for eksempel, for de har jobbet med noe av tematikken, og det finnes andre steder der man kan finne litt sånn, hvordan gjør man det? Og det tenker vi jo at vi må jo være med og legge... lage en enkel oppskrift. Man kan gå inn på Google og sette noen sperrer, man kan gå inn på iPhone og lage noen sperrer, og så kan man gå videre og laste ned, kanskje det er en del som bør det, og laste ned programvare, som vi til tider anbefaler mennesker å gjøre, der du oppgir en slags ansvarlighetsperson, som sier at denne personen vil at skal få rapporter hvis det er inne på noe som ikke jeg skal være inne på. Og dette er noe som voksne gjør også for å få hjelp til å holde seg vekk fra det. Så vi kommer til å lage en liste med noen liksom enkle, dette er det første du kan gjøre, og her hvis du vil gå enda litt dypere til det, så kan du gjøre disse tingene. Så det finnes mye ute i markedet, og det finnes mange
store aktører i USA og området der som, som jobber godt med tematikken Fight the New Drug, for eksempel. Covenant Eyes, det liksom noen sånne selskaper som, som vi begynner å lukte litt på muligheten for, er det noen av disse som, som er interessert i et samarbeid i Norge? Nå snakker jeg bare høyt og fint sammen med dere, men jeg tror at vi må gå sammen, fordi pornoindustrien er internasjonalt. Norge er et lite samfunn, men det er en høy utbredelse av nett, smartmobil, høy prosentandel som har smartmobil og mobildata og internett og så videre. Og det er virkelig å tro at det er en ganske stor utbredelse og høy pornobruk også i Norge. Statistikker som er funnet viser at Norge har en høy bruk av pornografi målt opp imot folketallet. Så jeg tenker vi må tenke på tvers av landegrenser og si hvordan kan vi være med og beskytte. Veldig glad for at dere jobber så hardt med det her. Men det, det kommer jo ikke av seg selv. Det, det er jo kostbart, og det, det er vel ikke sånn at dere får alle penger fra staten, tenker jeg. Hvordan er det folk kan være med og bidra til å hjelpe tro og medier? Ja, nei, takk for spørsmålet. Det synes jeg jo ikke. Altså, sannheten er vel at vi får 0 kroner fra staten. Og det fine med det er at da kan vi jo trygt si også politisk ukorrekte ting uten å stå i fare for å, for, for å få en eller annen slags økonomisk sanksjon, men vi skal være ryddige og ordentlige og alt sånne ting. Men vi, får, vi drives av kun av gaver, enkeltgaver fra mennesker, eller enkelt enkeltgaver eller faste givere. Så det er mulig å gå inn på tromedia.no, og så ser man der hvordan man kan enten gi en enkeltgave eller gå inn og tegne til for et lite beløp, eller lite beløp i måneden. Altså, hos oss er 100 kroner enormt mye i måneden. Hvis folk gir 100 kroner i måneden, så vil det utrette store ting for oss. Så, så vi er nok, vi er begeistret over de 5-6 tusen som er med og gir, og vi tenker at dette, dette er en slags felleskirkelig folkebevegelse, å være et tro og medier som jobber for å gjøre Jesus synlig. Så, så, så vi er spennende, vi er takknemlige for alle som er med, også i bønn, ikke minst i bønn, fordi dette er en åndskamp. Og så er jeg litt sånn redd for at vi går inn i dette med en litt slags, skal vi kalle det moralsk harme, fordi vi skjønner mennesker som strever med det. Vi står ikke der med en sånn dirrende pekefinger, men vi skjønner mennesker som, som opplever at dette er nesten umulig for de å holde seg vekk ifra. Og så tenker vi, men det er mulig i Guds kraft, og vi ønsker å hjelpe mennesker til å se nåden hos Gud, til å se hans kraft som har mulighet til å forvandle liv, men da, det må bæres frem i bønn, fordi det er en åndskamp av dimensjoner i dette. Det er, vi har sett inn i noe av det mørkeste mørket av det som finnes på internett. Så vi er utrolig takknemlige som, for alle som er med og ber om Guds blods beskyttelse, Jesu blods beskyttelse, ikke minst for Alexis, Markus og Kristine som jobber konkret med dette. Det var fint. Da nevnte du noen navn som vi skal være med og be for, og for dere alle sammen. Tusen takk. Så vær med og be for tro og medier, og ta gjerne tur innom nettsida deres for å se hva de gjør, og hvordan du kan bidra, og alt som det handler om. Så gjør det. Veldig fint at du ville være med oss i dag og snakke litt om hva dere gjør. Tusen takk for at jeg fikk komme. Ja. Så prates vi senere, og du må ha en fortsatt god dag, Jarle. Da, det var veldig fint å få en Jarle fra Tro og Medier med oss her i dag. Det er jeg veldig glad for. Nå skal vi videre i sendingen. Du hører på Midt på dagen her på TV-Visjon Norge, hvis du ikke skjønte det enda. Vi skal videre med en sang, og etter det så skal Gøril snakke med en dame som heter Veronica Sandaker. Så bli med oss videre med sangen Jonathan McDonald synger, som heter Best Thing. Nå gleder jeg meg til å snakke med neste gjest, for nå skal vi få gjensyn med, for de som har fulgt med Visjon Norge i år, et kjent og kjært ansikt og en fantastisk tidligere kollega av meg, Veronica Sandaker. Hei og velkommen. Er du der, Veronica? Jeg er her, vet du. Jeg håper dere hører meg tydelig og godt.
Ja, da vi hör dig tidligt och gott och du är hvor är du nu Veronica? Jag är I Halden akkurat nu på besök hos en nydelig väninna av mig som har fått en liten baby. Så jag tänkte nu är det länge sedan jag varit på Östlandet. Jag är ju mycket ute och reiser med Annie Skev. Så jag syns det är väldigt fint att få lov till att vara lite på påskeferie här. Ja. Ja, det kan jag tänka mig gott för dig för du är ju från Östlandet och du har ju bott här I många år och du har ju varit på Vision Norge I många år. Många känner dig väldigt gott härifrån. Där hade du ju många olika roller på TV-skärmen I redaktion som tolk. Ja, väldigt mycket forskjellig. Og, men nu är det en stund sedan vi har sett det, men jag tänkte kan ikke vi begynne tillbaka för jag vet att du har en sån stark historia egentligen om hvordan ditt möte med Vision Norge, hvordan du blev involverad här I utgångspunktet för det var ju väl kanske något som I utgångspunktet var ganska osannsynligt för det sån I ungdomsåren att du skulle ende upp och bruka alla 20 åren dina på en kristen TV-kanal liksom. Kan du ikke fortelle hvordan ting var når du sånn, ditt første møte med Vision Norge, og jeg vet at du ble frelst også da? Det kan jeg, vet du, Gøril. Det jo en stor ære for lov til å fortelle hvordan Jesus møtte meg, og hvordan han satte meg fri. For jeg kan vitne for dere som sitter og ser på I kveld, eller I dag, unnskyld, I dag at Jesus han lever, og han kan fremdeles gjøre undertegn og mirakler I dag, for han den samme I går I dag til evig tid. Og jeg et vitne på at han kan sette I frihet, han kan gjenopprette, og han kan lege, uansett hvor mørkt det uansett hvor håpløst det uansett hvor umulig det så finnes det fremdeles håp I navnet Jesus, og det var det jeg fikk lov til å oppleve. Når jeg ble frelst. Jeg var jo egentlig veldig imot mange kristne, fordi at jeg hadde opplevd at mange kristne, de talte bare med ord, men de hadde ikke gjerning og handling I troen på Jesus. Men så ble jeg egentlig litt lurt med, kan man si, på et møte på TV-Visjon Norge. Dette her var I 2009. Det var en eldre mann som inviterte meg med. Og I første omgang så hadde jeg veldig mye kamp. Jeg kjente at jeg ikke ønsket å være med på et kristent møte. Jeg tenkte jeg orker ikke et kristent møte til, for jeg hadde faktisk vært på en del kristne møter tidligere, men jeg hadde aldri fått lov til å oppleve den sanne kraften av Jesus Kristus som kunne frelse og som kunne føde på ny. Jeg hadde aldri smakt av den hellige ånd eller av salvelsen, så jeg visste jo ikke hva det var. Og jeg hadde det veldig tøft på den tiden. Jeg var veldig bundet av sorg, jeg var bundet av smerte, jeg var bundet av et voldsomt mørke. Jeg hadde egentlig lyst til å bare dø hver eneste dag. Jeg ønsket ikke å leve lenger, fordi smerten på innsiden av mitt liv, den var så voldsom, den var så stor, at jeg visste ikke hvordan jeg skulle klare å leve neste dag. Jeg følte rett og slett at smerten på innsiden, den oppslukte meg, og det var på grunn av at jeg hadde hatt en veldig vanskelig ungdomstid, en veldig vanskelig barndom. Jeg har jo vokst opp I barnehjem og fosterhjem, og ble flyttet veldig mye, og jeg hadde en veldig sånn tomhet på innsiden. Jeg hadde en lengsel, et savn etter en familie. Jeg hadde et savn etter å føle tilhørighet. Så jo mer jeg gikk I verden, jo tommere følte jeg på meg på innsiden. Men så ble jeg jo lurt med på dette møtet da. Og det var Debbie Rich som da prekte evangeliet om Jesus. Hun var der I 2009. Og jeg husker I det jeg kom inn, Første gang på møte på TV-Visjon Norge, så opplevde jeg at hun allerede var I gang med å forkynne evangeliet. Men jeg opplevde at det var en sånn nærvær som jeg aldri har opplevd lignende I mitt liv. Jeg kunne ta og kjenne på den atmosfæren av Jesus I det lokale. Og da hadde vi jo lokale på Gullskogen, rett ved Gullskogen der. Og jeg husker at jeg bare kunne se mennesker som ble mektig berørt av Gud, og som fikk frihet. Så I det jeg satte meg ned på stolen I møtet, så kunne jeg oppleve at det var akkurat som noen satt seg på meg. Jeg ble så tung av det nærværet som var der.
da, og jeg husker jeg tenkte jeg klarer ikke å bevege en eneste finger. Om jeg ville bevege den fingeren her, så klarte jeg det ikke, for jeg var så overtatt av den kraften og det nærværet som var til stede. Og jeg husker jeg ble jo litt nysgjerrig på hva dette var for noe. Jeg forsto jo ikke at det var Jesus, men jeg så jo på menneskene rundt meg at de ble mektig berørt av Gud. Og så husker jeg så på Debbie Rich da, som var forkynneren, og jeg tenkte med alt inni meg, den samme ropet som jeg hadde hatt, at jeg ønsket å dø hver eneste dag, det samme ropet ropte jeg inni meg, jeg ønsker det hun har. Og jeg forsto jo ikke at det var navnet Jesus. Jeg forsto jo ikke det. Men jeg skjønte at hun hadde noe jeg ikke hadde. Og i det jeg tenkte det, så pekte hun på meg inne i den store forsamlingen. Og pekte meg ut. Og da tenkte jeg, Gud, hjelp, liksom. Jeg var jo veldig redd også. Det var jo en frykt. Jeg var full av frykt og angst. Jeg tenkte, hvis dette skjer i dag, kanskje Gud dreper meg. Jeg tenkte på Gud som en sint Gud. En Gud som ville ta livet av meg. Så jeg forstod jo ikke egentlig hvordan det skulle gå da, med meg når jeg gikk fram, men så følte jeg også at jeg måtte gå fram, for kameraene var jo på meg, det var jo på TV, og hun ropte jo på meg, så alle så jo på meg og forventet at det skulle gå fram. Og jeg husker i det jeg gikk fram, jo nærmere jeg kom, jo mer banket hjertet, og jo sterkere kjente jeg bare at, oi, nå kommer det til å skje noen ting. Og så tok hun på meg og sa, i dag skal du få lov til å kjenne Guds kraft sterkere enn du noen gang har kjent. Og i det hun sa det, så kunne jeg kjenne den samme opplevelsen som når jeg satt, at det var som et teppe kom over meg. Det var så påtagelig. Det var som jeg ble limt fast i gulvet av Guds kraft, stående. Jeg ble som en statue, og jeg kunne ikke bevege en eneste finger, jeg kunne ikke bevege et eneste lem, for Guds kraft var så sterkt. Hans alt omfangende kjærlighet bare dekket meg. Og så opplevde jeg at jeg gikk tilbake til stolen min etter en stund, og frelsesinnbydelsen kom. Og jeg husker jeg fikk en sånn kamp, og en del av meg tenkte, jeg må fram. Og det var akkurat som det var en stemme som sa til meg, Veronica, dette er din dag. Dette er dagen hvor du kan ta imot meg. Men så var det en annen stemme som sa, hvis du gjør dette, så kommer du til å flippe ut. Du kommer til å bli helt skadet, liksom. Det var en kamp da, det var en frykt. Så jeg valgte å ikke ta imot Jesus den kvelden. Og jeg husker jeg kom hjem i bilen, og jeg ropte ut. Og jeg ropte ut til Gud. Jeg visste jo ikke om Jesus, jeg forsto jo ikke helt konseptet av Jesus på den tiden helt enda, selv om jeg hadde opplevd dette her. Så jeg ropte liksom ut til Gud da, i universet. Og jeg sa bare, Gud, tilgi meg for at jeg ikke gikk fram. Tilgi meg for at jeg ikke tok imot deg. Og så sa jeg, vær så snill, la meg leve i natt. For jeg var overbevist om at jeg kom til å dø den natten. Så full av smerte var jeg på innsiden. Så jeg sa, gi meg en siste sjans til å ta imot deg. Jeg lover deg, jeg skal ta deg imot. Og dagen etter da, så ble jeg invitert på det samme møtet med Debbie Rich. Og da var jeg så klar inni meg. Jeg tenkte, om jeg dør i dag, om jeg kommer til å havne på sykehus, eller hva det er som kommer til å skje med meg, så må jeg ha det hun har. Jeg må ha en berøring, sånn som hun har hatt, og som jeg ser at hun beveger seg i. Jeg må ha det hun har, og jeg husker at jeg tenkte, det spiller ingen rolle hva som skjer med meg, men jeg må bare ha det. Og så husker jeg at hun pekte meg ut en andre gang, og da jeg kom fram, så husker jeg hun profeterte over meg, at alle de årene med smerte, de river jeg ut fra røttene, og det var som jeg kunne kjenne fysisk en hånd som gikk inn i mitt indre, og rev det ut, altså det var som en rot, altså du tenker en plante med rota, og du river planten ut med røttene, og alle røttene kommer med. Det var sånn jeg opplevde det, og hun sa det en gang til, alle de årene med smerte, jeg river det ut fra røttene, og du skal bli fri i navnet Jesus. Den sønnen setter fri, er virkelig fri. Og så sa hun, Gud skal ta deg fra herlighet til herlighet til herlighet, fra kraft til kraft til kraft. Du skal bli fri i navnet Jesus. Og i det hun sa det, så kastet Guds kraft meg. Det høres kanskje voldsomt ut, men Guds kraft kastet meg flere meter bak, og jeg havnet i gulvet av kraften av den hellige ånd. Og jeg husker jeg lå der på gulvet,
Og jeg kom inn i et voldsomt mørke, fordi Gud måtte operere ut all den smerten jeg hadde hatt i alle de årene, gjennom hele min barndom, gjennom hele min ungdom. Han måtte operere på dypet, og det var som jeg kunne kjenne at jeg hørte meg selv rope, og Gud sa til meg, når et barn roper og skriker, så er det tegn på liv, men hvis det ikke skriker, så er det tegn på død. Og nå skal du få lov til å kjenne Guds glede, min glede, for første gang i ditt liv. Og så hørte jeg bare meg selv begynne å le, og jeg lo så brennende, det var som en brennende latter. Og så, når jeg reiste meg opp fra det gulvet, jeg må gå litt tilbake, en ting til som jeg må bare si, jeg kom inn i et hvitt lys etter dette mørket, og det var som jeg kunne se at jeg hørte englesang, jeg hørte englene synge og lovprise Gud, og jeg så en skygge som kom meg i møte. Jeg visste at det var Jesus, men det var som et sterkt lys som kom meg i møte. Jeg så bare formen av hvordan han så ut. Og så sa han, Veronica, hele himmelen fryder seg og jubler over deg, for i dag har du blitt mitt barn. Og fra den dagen av så reiste jeg meg opp fra det gulvet, og har aldri vært den samme. Jeg har aldri noensinne vært den samme. Og jeg vet at Jesus, han setter fri, og han leger. Og han har satt meg totalt fri. Fra den dagen av som jeg fikk den berøringen, så har jeg tjent Jesus siden 2009. I alle de årene så har jeg aldri vært den samme, og jeg kommer aldri mer til å bli den samme. Ja, det er bare så fantastisk. Fantastisk sterkt, det vitnesbyrdet ditt. Og jeg vet at, som du sier, du har aldri vært den samme siden, og du har vært med på så mye spennende livet med Gud, og den hellige ånd har tatt deg med på så mye spennende siden den gang. Du reiste til USA på bibelskole, du ble mektig brukt her på Visjon Norge i mange forskjellige roller, og tida har gått, så vi har ikke tid å gå inn på alt det, men vi må bare få høre litt, for mange kjenner deg godt ifra kanalen, og synes det er spennende å høre på en liten oppdatering. Hva er det? For det er en tid for alt. Du var mange år her på kanalen, men så var det tid for noe nytt, og du flyttet til Bergen. Og kan du ikke fortelle litt om hva du står i nå? Ja, jeg reiste til Bergen. Jeg har jo vært 15 år i tjeneste i Visjon Norge fra den dagen jeg ble frelst, og så var det ny tid. Jeg kjente bare at nå er det ny tid hvor jeg også ønsker å kunne forkynne selv, og også reise rundt med evangeliet om Jesus. Og så åpnet det seg en mulighet hvor jeg da kunne reise med Annie Skau. Og jeg er jo med henne som hennes bønnestøtte. Så jeg er med og hjelper henne å be for folk og betjene. Og så har jeg en del innlegg på hennes møter også. Og det har vært en stor glede og velsignelse for meg. Det har gitt meg så mye styrke. Og ja, vi har vært så ett. Jeg har opplevd at det har vært nydelig å reise med henne. Fordi at vi har sett mange sterke ting skje i Norge. Så det har vært en veldig, veldig stor glede. Men ved siden av det, så er jeg jo litt freelancer og reiser litt på egen hånd også. Jeg har sagt at min hovedprioritet er å reise med Annie Skau, men ved siden av så har jeg jo også hatt mulighet til å kunne både tolke og forkynne i forskjellige menigheter. Ja, er det sånn at folk kan ta kontakt med deg på Facebook, eller hvis de ønsker å kontakte deg for ulike oppdrag? Det er absolutt mulig. Jeg har jo blitt kontaktet allerede. Det er jo en del konferanser som er på vei nå, som jeg har blitt spurt om å tolke. Så det er flere pastorer og forkynnere som tar kontakt med meg, også menigheter da, som spør meg om å tolke og gjøre forskjellige oppdrag. Ja. Hva er det som ligger foran nå i nærmeste fremtid da, for deg? Ja, nå er det mye spennende på gang. Nå har jeg først og fremst blitt invitert til å tolke Amy Kemp på Aglow-konferansen, som er fra 12. til 14. april. Og det ser jeg veldig frem til, fordi Amy er jo en fantastisk helbredelsesforkynner som jeg elsker å være med og tjene sammen med. Så jeg håper at det er mange som kommer til å delta på de møtene. Men ved siden av det, så har jeg også blitt invitert til å tolke en som heter Curry Blake. Han har tatt over etter John G. Lake sin tjeneste.
og han skal tale da i Møllergata 28 fra 17. april til og med 21. april. Så han kommer til å komme på studio direkte med Arne Pedersen den 17. Og da skal jeg også tolke han der. Men jeg skal også da tolke han på denne konferansen da, som foregår i Møllergata 28. Ja, det høres veldig spennende ut. Jeg har jo sett på han selv og ser veldig frem til den konferansen selv, så jeg gleder meg til å møte deg der når du er med som tolk. Er det andre ting? Ja, du, jeg tror også at det kommer til å bli sånn at jeg skal tolke konferansen til Diony Baez, som da skal foregå på TV-Visjon Norge. Så jeg venter på svar på det, men jeg tror det blir meg som skal gjøre det. Så det blir jo veldig, veldig spennende. Så der, ja, og så ved siden av det så reiser jeg jo med Annie Skau da. Så ja, det er mye på agendaen nå. Fremover. Ja, høres veldig bra ut, og da høres det ut som vi også kommer til å få se deg en del her på TV-skjermen på Visjon Norge, også i tida fremover, og det er vi jo glad for. Det gjør dere, vet du, og jeg gleder meg, og jeg glad for det også. Det jo en stor velsignelse å få lov til å virke på TV, for jeg vet jo at Gud også har kalt meg til TV-tjeneste, så jeg synes det helt fantastisk å få lov til å være med. Det en stor mulighet, og jeg gleder meg til å se alle igjen. Ja. Ja, nei, men Veronica, da må jeg bare si tusen takk for det at du ble med oss i dag. Så fint å prate med deg og høre ifra deg. Takk for at du delte det sterke vitnesbyrdet ditt også, og bare Gud velsigne deg i alt du står i og i din tjeneste i tida som kommer. Og så ser vi frem til å se deg her på Visjon Norge også. Tusen hjertelig takk, Gøril, og det har vært en stor velsignelse å få lov til å være med. Det en glede å få lov til å dele med dere, vet du. Og så ønsker jeg alle Guds rike velsignelse til dere som ser på også. Amen. Ja, det var Veronica Sandaker der. Så fint å få snakke med henne igjen. Vi skal få litt musikk, og så jeg og Sven Oskar tilbake i studio etter det. Miraklenes tid ikke forbi. Ikke det, vet du, Gøril? Heldigvis ikke, ja. Ja, så bra sang med Imi. Akta lovsang. Nå skal vi se på noen overskrifter. Ja, skal vi bare kjøre bumper, kanskje? Ja, vi gjør det. Vi gjør det. Avisrunden. Takk. Yes, ja, hvilke saker har vi i dag? Jeg har i hvert fall en ting jeg vil se på, og du har et par andre. Ja. Vi kan jo begynne med meg da. Det kan vi godt. Og det sånn her en artikkel fra Norge i dag, som vi veldig glad i. Ja. Hvor det handler om, jeg vet ikke om du får det på skjermen min, fordi det fungerte ikke, tror jeg. Men det handler om at i Florida så har de innført et abortforbud etter 6 uker. Og da kan jeg sitere her fra avisa at Floridas høyesterett kom mandag med 2 store avgjørelser om abort som opprettholder et forbud som beskytter ufødte personers liv, men som også lar velgerne i Florida avgjøre i høst om abortbeskyttelsen skal innføres i delstatens grunnlov. Hmm. Ja, fordi at det veldig sterkt. De sier jo det, og at hjertet begynner å slå etter 5-6 uker. Ja, tenk det. Ja. Og da het også den loven, de hadde et navn på den, og det var Heartbeat law, eller rundt der, fordi at de ville ikke at det skulle være mulig å ta abort når hjertet begynte å slå. Mm. Det veldig sterkt. Det veldig sterkt, og jeg tenker på seks uker forbud, da tenker de gjør noe, de går rett, altså abort er jo galt, uansett, tenker de. Men de går i den retningen der, det jo fantastisk, sånn, hvis man sammenligner med hvordan vi ser i Norge, der denne grensa på abortloven bare skal økes og økes, jeg vet ikke hvor høy det er den er nå. Er den 16 uker? Ja, det er det de nå skal ha igjennom, så
Så det jo gode nyheter da fra Florida, tenker jeg. Helt klart. Bra ting. Så klart det du sier er sant, i hvert fall min mening også. Mm. Det ikke greit uansett med å ta liv. Mm. Men det jeg likte også var veldig godt det der med at de skriver at de vil beskytte ufødte personers liv. For det en annen måte å si det på, og det jo sannheten at det et menneske det som et i ferd med å utvikle seg. Ja. Som vi bare... Mm. Som kanskje mange andre ikke tenker på sånn på den måten, og da det fint at man også får det fram ja, der. Det skal liksom ikke snakkes om nesten, sånn, men veldig bra, ja. Ja, jeg har også Norge i dag, finnet sak fra Norge i dag. Det er jo en avis som vi setter veldig stor pris på, for den tar opp veldig mange saker som man hører lite om i annet media, og det er veldig, veldig behov for sånne type medier som Norge i dag. Og den saken, eller de sakene som jeg har sett på, det er jo det jeg tror vi kan få opp på skjermen også. Det er våpen funnet på fødeavdelingen på Skifa sykehuset, og her ser vi bilder av masse våpen som funnet, og det står automatgevær, snikskytterifler og håndvåpen var gjemt i senger og puter på fødeavdelingen på sykehuset i Gaza. Kommandorom i sykehusgården med terrorister i aksjon, derfra ytterligere bevis på den systematiske bruken av humanitær og medisinsk infrastruktur av terrororganisasjonene på Gazastripa som et dekke for terroraktiviteter, sier IDF i en uttalelse. Og det er jo en annen artikkel her som vi ser. Der er det en av de her fanget Hamas-lederne som Israel har fått tak i, da, som sier i avhør at han sier da om Hamas-aktivitet på Skifas sykehuset. Det var en trygg havn under den nær to uker lange operasjonen mot Skifas sykehuset i går pågrep IDF flere hundre palestinske terrorister og så videre. Jeg bare tenker på at det er jo ganske oppsiktsvekkende. Så jeg tenker på at det var så mye i media om dette, og det er jo mange måneder tilbake, all den kritikken som Israel fikk fordi at de gikk inn på dette Skifa-sykehuset i utgangspunktet. De ble kritisert som bare det, og da synes jeg jo det er veldig spesielt at vi hører nesten ingenting om alle disse funnene som blir gjort. Og veldig glad for at Norge i dag tar det opp da. Ja, det er helt klart. Det er veldig trist at vi ikke hører hele sannheten. Hva som egentlig skjer. Hva som egentlig skjer, ja. Så, men da er vi glad vi har Norge i dag og andre medier som slagordet sier som taler der andre tider. Helt klart. Så der kan man holde seg oppdatert, mener jeg, på disse nyhetene der, når man ikke får det andre steder også. Absolutt. Mm. Så bra. Ja, jeg tror vi må gå videre i sendingen, ja. Ja, vi må det. Du, det er ikke så lenge igjen, men vi har en vinner snart i vår quiz. Skal vi minne om den, kanskje? Ja. Dagens spørsmål er, hvor lenge hadde kvinnen som rørte ved Jesu kappe vært syk? Ja, hvor lenge hadde hun vært syk? Det står i Nytestamentet. Veldig tidlig. Du kan finne det fram, og jeg vet at det veldig mange som har svart. Og så det du gjør er at du sender en sms med kodeord MPD, og du skriver svaret og navnet, adressen din, og sender det til 2210. Og nå så kommer det ikke noe svar på meldingen, men den blir mottatt. Og vi har en kjempefin premie. Vi har en kjempefin premie, så vil ikke det være artig at om noen få minutter så er du eier av denne boka. Hiv deg med i konkurransen hvis du ikke allerede har gjort det. Det er en flott bok med en veldig god forkynner, jente sin Franklin. Skjulte diamanter, oppdag Guds beste akkurat der du er. Så den kan du vinne, vi trekker vinner om kort tid. Skal vi få litt mer musikk, eller? Ja, vi vil gjerne høre sangen med Mariah Peters. Hun synger I Choose Jesus, og vi har en veldig fin tekniker i dag. Jeg er sikker på at han finner frem den. Så skal vi
få vinneren etter den og avslutte. Kjempefin sang, vi rekker ikke resten av den, men nå må vi ha en vinner på dagens quiz. Det må vi få gjort helt på tampen. Jeg har trukket en vinner her. Det Ragnvald Haugsvær. Og han får den boka her av Jennison Franklin. Jennison. Ja. Så, men da må vi takke for i dag. Da må vi takke for i dag, og så må vi bare si følg med på Studio Direkte i kveld, da det Albania-aksjonen. Det kjempefint. Så ses vi til uka her med fra midt på dagen. Dagen.